Jævla dårlig kvalitet. Hei. Hei folkens, og velkommen til en ny video på Happy FIFA. Den luringen her. Den har bare ikke hatt tid, fordi det viser seg at på fredager, som det står, så skal jeg liksom legge ut video da. Så er det liksom trening og skole. Så mandager pleier jeg kamp, og tirsdager, pluss en trening på mandag, en på fredag, og en på søndag. Så ja, det viser at det ikke fungerer så bra, så jeg kan prøve å endre tidspunktet hvis du er interessert i video på et fast tidspunkt, så skriver du det nede i kommentarfeltet. Ja, altså, jeg har ikke sluttet på YouTube, det må dere ikke tro. Hvis dere ser bakgrunnen her, så har jeg jævla rotet rom. Jeg kan flytte meg litt, ja. Så, ja. Og jeg som liksom nettopp har ryddet det nå. Ja, altså, det med abonnenter ser jeg går opp. Det er tipptommel opp. Det er flott. Vær så snill og like denne videoen, ikke dislike. Jeg trenger litt sånn støtte på YouTube nå, så ja. Jeg vil gjerne at dere, hvis dere ser videoen og ikke har abonnert, eller ikke kjenner til meg, jeg bor i Oslo, som dere kanskje skjønner. Jeg kommer nettopp fra kamp, siden det er tirsdag. Vått hår har jeg, og jeg trenger abonnenter, jeg trenger likes. Så gjerne, hvis du er ny på kanalen, lik, abonner. Skriv en bra kommentar, eller et spørsmål, så kan jeg godt svare på det i neste video. Dere er helt annet. Dere er best. Jeg har lært at man ikke skal si hashtag legende, fordi da blir man jo hashtagga ned av hatred. Ok, så ha det bra.